Alle er Eulers tall. Potensregler for eksponensialfunksjon. Det er disse reglene i tillegg til disse. Og disse her er helt analoge regler som vi har lært om i kapittel 1. Der vi så på et generelt grunntall A, og der vi hadde altså da M og N som i eksponenten. Og la oss ta et eksempel på den første regelen her. For eksempel da at 7 i tredje gange 7 i andre. 7 i tredje, det er jo 7 gange 7 gange 7, 3 ganger. Og 7 i andre er 7 gange 7, 2 ganger. Så det her er 3 og 2 sjuere, så det er 7 i 3 pluss 2, som er 7 i femte. Så det er den første regelen her, som vi ser er helt analog med denne. Så A-en her, det kan være hvilken som helst grunntall, men her er bare grunntallet E 2,7. Så da gjelder det her fortsatt. Vi ser også at eksponenten er generalisert, for her var det naturlige tall, mens her er det et reelt tall X og Y. Men vi ser at denne regelen er den samme. Denne regelen er den samme. Denne. Og denne. Så det vi driver med nå egentlig, er egentlig repetisjon. Det vi lærte om i kapittel 1, er egentlig nøyaktig det samme hva potensregler angår, som vi lærer om nå i kapittel 4. Og i tillegg så har vi som vanlig A i nullte er 1, og tilsvarende E i nullte er 1. Og A i første er bare A, som vi bruker, da dropper vi den eneren, og det tilsvarende med 1.